Jeg håper alle har fått seg litt te og kaffe. Det kommer litt mer kaffe litt senere. Men på vegne av biblioteket så vil jeg få ønske velkommen til presentasjonen i dag av boka «Mellom sky og havsens grunne. Nylesinger i Alfred Hauges forfatterskap». Boka er nylig utgitt på Novus forlag og utgitt med støtte fra Rogaland fylkeskommune, Kulturrådet og Fritt Ord. Redaktør for boka, det er Bendik Jager. Han er førsteamanuensis på Institutt for kultur- og språkvitenskap her på UiS. Han har redigert boka sammen med Øyunn Prestegård. I tillegg så er det flere UiS-forfattere som er representert med kapitler i boka. Magne Drangeid, Sigrid Bø Grønstøl og Nora Simonhjell. Som kommentator har vi vært heldige og fått med oss Svein Helgesen i dag. Han er tidligere utdanningsdirektør i Rogaland og også vært statssekretær i Kirke-, utdannings- og forskningsdepartementet. SIS Bok er med oss. De sitter bak her. Der er det mulighet til å få kjøpt boka og kanskje en liten signatur hvis man har lyst på det. De tar også kart. Opplegget i dag er at vi regner med å holde på cirka en halv time, eller cirka en time, en snau time. Først så snakker Bendik, så vil Svein kommentere boka, og så er det mulighet for spørsmål og kommentarer etterpå. Så da er det bare å ønske velbekomme, og vær så god, Bendik. Ja, tusen takk for den fine introduksjonen. Man hører meg godt? Ja? Ok. Og før vi begynner, og hovedpersonen i dag er ikke meg, det er Svein, som kommer med sine innspill og spørsmål. Før vi begynner, ønsker jeg å si takk for det første til Svein Helgesen og til biblioteket. Og det er ikke bare vanlig høflighet at man takker når man får en sånn mulighet. Jeg synes egentlig den takk har en ganske alvorlig bakgrunn. Den situasjonen som jeg er opptatt av ønsker jeg å belyse med to eksempler. For noen dager siden postet vår kollega Janne Stigen Drangsholt en artikkel på Facebook. Og den artikkelen gikk ut på at forskningsartikler leses av én person. Og denne personen er ikke en vanlig leser. Nei, det er den såkalte fagfellen. Fagfellevurdering eller peer review. De leser og kommenterer og tommel opp eller ned, oftest ned, og så forsvinner forskningsartikkelen i det blanke intet, som man sier på svenska. Og det er en veldig trist situasjon, ettersom de fleste av oss her vet hvor mye arbeid det koster til å lage en god forskningsartikkel, eller en god annen artikkel. Så derfor tusen takk, Svein Helgesen. Vi er kommet over denne kneika. Vi har fått en leser til, ettersom også denne publikasjonen ble fagfellevurdert. Men jeg synes det er et alvorlig problem at det som produseres i akademia, i universitetene, får så dårlig utbredelse. At de forskjellige feltene, akademia og offentligheten, på en måte ikke lenger snakker sammen eller hører på hverandre. Derfor vil jeg også takke en gang til biblioteket, ettersom det her er et forum der de forskjellige kretsene kan møtes, der vi har overlapping. Det er kjempeviktig for meg, og jeg tror for mange andre her i akademia. Og det er ikke bare et problem her i Stavanger. Snart 14 dager, den 22. april, gjennomføres over hele verden March for Science. Da går akademikerne ut, først og fremst i Washington, og marsjerer for å vise at
universitetene at forskning er viktig. Det har selvsagt sin bakgrunn i fake news og alternative sannheter, men det viser jo at det er en stor fremmedgjøring, vil jeg ha sagt, mellom universitetene og offentligheten. Også i Norge blir det marsjert, og det problemet vi er også til stede i Norge, vil jeg ha sagt. Av og til har jeg tenkt jeg er jo en heldig mann at jeg får jobbe på UiS, og at jeg ikke er marinbiolog som jobber på Havsbruksinstituttet. Ettersom der er det jo også sånn at forskningens frihet er under press. Så jeg vil takke min arbeidsgiver for den friheten som jeg har, og for det støtte som vi har fått med dette prosjektet her. Men jeg vil også si noe om boken, ettersom de rammene som vi har kan også være veldig problematiske. Og her tenker jeg på noe som heter tellekantsystemet, og kommer tilbake til peer review fagvurdering. Ettersom boken er fin og god, jeg håper du er enig, og gleder meg til diskusjon, men et bidrag mangler, som vi har hatt på den konferansen som var utgangspunktet til denne boken. Og jeg må nesten si, jeg syntes det var en av de fineste bidragene der. Irene Engelstad hadde et innlegg som hun fortalte om sitt personlige møte med Alfred Hauge, både tekstene og personen. Og hun kunne trekke mange veksler som ingen andre kunne trekke, ettersom hun er datteren til Gordon Johnsen, som var lege og venn til Alfred Hauge, som ledet Modum Bad, og som behandlet, så som Kristin Aalen har vist, Alfred Hauge med LSD. Men hun var ikke bare datteren til Gordon Johnsen, hun giftet seg også med sønnen til Carl Fredrik Engelstad. En viktig mann, forfatter, journalist, alt mulig mann egentlig i norsk kulturliv, og veldig viktig innenfor den religiøse forlagsbransjen. Veldig viktig mann også for Alfred Hauge. Og hun sa nei, hun vil ikke være med i denne boken ettersom rammene er så trange. Og noen opplever sikkert også at vi skriver tyngre enn det er nødvendig, ettersom vi må oppfylle kravene til vitenskapelighet. Og som dere har hørt, jeg er jo kommet fra sørfra, fra Tyskland, der ble jeg opplært i en ting. Du må skrive vanskelig, og du får for all del ikke skrive journalistisk. Det var ikke lov. Og der ser jeg et stort problem som beklageligvis også har fått innpass i denne boken her. Vi blir presset til å oppfylle de kravene som New Public Management også har implementert i forskningen. Og jeg tror det er ikke bare heldig. Så det var mine innledende ord som åpner rammen nå igjen. Og hvis dere lurer, den 22. april finner også March of Science i Stavanger sted. Men, jeg må tilstå, jeg har ikke satt meg godt inn, men har fått en litt annen vri. På Facebook står det, la oss gå en tur til preikestolen. Og det må jeg si, preikestolen er veldig fin, men March of Science til preikestolen er ikke noen god idé, synes jeg. Vær så god, Svein. Ja, godt folk. Takk for velkomst, takk for innledning, som faktisk foregriper litt av det også jeg kommer til å komme inn på.
Men først av alt så vil jeg gratulere og takke forsker- og forfatterlaget for en spennende og inspirerende antologi om et spennende forfatterskap. Og jeg synes at litteraturfaglige miljø ved flere universiteter og høgskoler har gått sammen om å løfte Hauge fram både som forfatter og kulturpersonlighet. Det er flott. Med ulike perspektiv så får forfatterne fram det redaktørene omtaler som Hauges åpenhet mot verden og dens moderniseringsuttrykk, uten at han dermed fornekter sin egen herkomst eller vender tradisjonene ryggen. Og Benedikt og Øygen slår fast i forordet, utvikling både innenfor samfunnsrammen og teoridanningen har resultert i nye forståelsesperspektiv, som gjør at nylesninger av Hauges tekster, kanskje spesielt de senere tekstene, vil reaktualisere hans litterære verk. Og så takker jeg for sjansen til å dele med dere mine leke kommentarer ved presentasjonen. Som barn og ungdom så var jeg en bokorm, men jeg kom nok aldri dit jeg innimellom kunne ha lyst til å arbeide mer systematisk med å studere litteratur. Så min ståstad, det er en vanlig lesers, hva nå det er. Og hadde derfor så lyst til å fortelle litt kort om min egen reise i dette landskapet. Det første møtet mitt med Hauge tror jeg var barneboka Stor kar, sønn og far. Og jeg tror det var ekstra stas å vite at forfatteren, det var han jeg hadde hørt omtale av Inger Margrethe og Kirsten som onkel Alfred på Kjernerøy. Bror til Rutt og svoger til Theodor, som jeg kjente veldig godt, som bodde ute på Neset i Sauda. Og så vokste jeg opp i et miljø som hadde mange av de samme kristne kulturelle kodene som preger Alfred sin oppvekst. Og derfor kjenner jeg meg veldig mye igjen når jeg leser de to selvbiografiske bindene av barndom og ungdom, Lølandstrilogien og deler av fortellinger om Bodvar Staups liv. Og derfor ble det nok også naturlig at det første bøken jeg stiftet bekjennskap med, det var de triviallitterære bøkene, og jeg tror Septemberfrost var den første. Siden så kom min interesse for Hauge til å gå litt i bølger. Og etter å ha lest Jan Inge Sørbøs første artikkel, så ser jeg at de bølgene fulgte mye av de overgangsfasene som han skriver om i Hauges forfatterskap. Interesse for de første romanene ble avløst av en fascinasjon for Klenk Persson-bøkene. Både selve emigrasjonsfortellinger, men også skildring av Klengs indre reiser som menneske og pilgrim. Og til dels nye perspektiv i flere av artiklene i denne antologien har vist meg nye lag i fortellinger og motivert meg til nylesing. Jeg kjenner meg for eksempel mye igjen i det du, Magne Drangeid, skriver i din artikkel Klenk Persson i virkelig fiktive landskap, der du sier «Vi forstår at de konkrete reisene vil ha en dobbelt tying, båret fram på ulike måter av den velbrukte metaforen «Livet er en reise», eller kanskje i dette tilfellet «Pilgrimsreise». Og så vil jeg også nevne at rundt 1970 så fikk interessen min for Hauge en ekstra push av to konkrete grunner, kanskje tre. Nei, rundt 1970 da var det to grunner. For det første, jeg møtte Alfred Hauge selv. Jeg var sivilarbeider på Lundheim Folkehøgskole. Dit kom Hauge opp til flere ganger og fikk låne skrivestua av sin gode venn, rektor Ragnvald Ask. Og han måtte jo ha sine skrivepauser, og da kom han ofte til fellesmåltida for å få seg litt mat og drikke. Og for å delta i hverdagsdrøsen rundt bordet og dele spennende og kloke refleksjoner med oss vanlige folk. Og jeg tror nok at mange ble rekrutterte som Hauge-lesere
av å sitte der rundt bordet sammen med han. Og sterkt medverkende til mye økende Hauge-interesse var også en gymnasiast som innimellom kom på besøk til oss. Vi hadde flyttet til Stavanger, og når hans hybelbrødboks var i ferd med å gå tom, da kom han på besøk. En kveld fortalte han med stor entusiasme at han hadde gjort et intervju med selveste Alfred Hauge som kilde til særoppgaven sin på Kongsgård. Og noen år senere flyttet han med ut i fjorden og ble sambygdinger med den unge og modne bokormen fra Bru, som da alt hadde begynt å ta sine første steg på si spennende reise fram mot å bli litteraturprofessor og en av, eller kanskje den fremste, Alfred Hauge-kjenneren i landet. Og disse to møter, med forfatteren selv og med Jan Inge Sørbø, fikk stor betydning for min videre reise i Hauges litterære landskap. Og så ble det også viktig, da jeg fylte 50 år, at jeg fikk besøk av Jakob Aano, og han hadde med seg som gave et signert eksemplar av sin egen bok med samling av tekster av og om sin gode forfattervenn. En nistekorg for et nytt århundre. Også det ga meg ny motivasjon for å lese mer. Og til slutt, da Haugeåret 2015 nærmer seg, så setter jeg meg som et privat mål at nå vil jeg på ny oppdagingsferd i de senere verkene hans. Og det ble faktisk mer fengslende og spesielt enn det jeg hadde forventet og tenkt meg. Etter å ha lest, og mens jeg leste, så ble det blyantstrek etter blyantstrek i margen, ved små avsnitt og formuleringer som jeg ble opptatt av, som jeg måtte grunne på, og som jeg fikk lyst til å dele med andre for refleksjon. Slik ble den litt, mange syns, sære ideen om å dele ett Alfred Hauge-sitat på Facebook, mesten daglig gjennom hele 2015 til. Det ble 310 sitat. Jeg hadde noen sånn feriepauser innimellom. Flere ønsket at jeg skulle samle et utvalg av disse perlene mellom permene på en liten bok, men jeg kom aldri dit at jeg for alvor fulgte det opp. Det ble med noen enkle foredrag som jeg har kalt smakebeter fra Alfred Hauges nistekorg. Men så tilbake til antologien. Det er helt klart at den har gjort meg mer motivert for nye dykk, særlig i de visionære og eksperimentelle Hauge-verker. Nå er ikke det akkurat avslappende sengelektyre, men det er samtidig utrolig fascinerende litteratur. Mellom sky og havsens grunne synes jeg gir meg nye og spennende perspektiv på motsetninger og kontraster mellom det grenseløse og det avgrenset på mange vis, eller mellom sky og havsens grunne, som det heter i titlen. Enten det er hos forfatteren selv, eller det er hos romanfigurer som Klenk Persson eller Bodvar Staup. Og den litterære reisen skaper på samme tid følelser av gjenkjennelige forhold og landskap, slik Drangheim skriver om, og opplevelser av å stige ut av seg selv, på måter som kan gjøre oss både fascinerte og skremte, som blant annet Kristin Aalen tar for seg i sin artikkel. At dere som forskere har invitert en lekmann til å reflektere rundt hva jeg har fått ut av antologien, det har innimellom jeg opplevd ganske utfordrende. Men så har jeg tenkt, kanskje det nettopp er Alfred Hauges ånd. Kan vi ikke se det kanskje som en parallell til hans ambisjon om at han ville lytte til leseren, som han til og med kaller for medarbeider. Han inviterte dialog fordi han ville høre hva leseren oppfattet og mente og tenkte om det han skrev, og om hvordan fortellinger, til og med hvordan fortellinger kunne holde fram, diktes videre.
Nylesing medfører nye og spennende perspektiv, og jeg synes det er gledelig, hvis jeg forstår det rett, at flere av artikkelforfatterne her i denne boka debuterer som Hauge-forskere. Det synes jeg er veldig positivt. Jeg er ikke i tvil om at i denne antologien så finnes det flust av tråder og nøste videre i for både forskere og litteraturstudenter som har ambisjoner om å, for å bruke bildene, fly høyt eller dykke djupt i dette forfatterskapet. Samlet sett synes jeg antologien klarer å dokumentere at det er på høy tid å kvitte seg med et bilde av Hauge som provinsiell forfatter, med nedslagsfelt bare på noen få helt spesielt interesserte. Men så er det, og da er jeg, da følger jeg opp tråden fra Bendikt. Jeg opplever samtidig at den vitenskapelige soliditeten representerer en utfordring. For det er nok få av artiklene som vil treffe en bred målgruppe. Til det er de språklige og teoretisk for avanserte. Jeg innrømmer gjerne at jeg stadig har plukket meg selv opp langt utenfor min egen komfortzone. Rett og slett som følger manglende innsikt i litteraturfaglig terminologi og tankemåte. Og sånn må det være når utgangspunktet er et forskerseminar om Hauges forfatterskap. Og samtidig så vil jeg reflektere litt mer som lekmann rundt dette. Ta utgangspunkt i et stykke i Fabelskip, tidlig på 70-tallet, der Alfred Hauge skrev, og det er utgangspunktet for titlen til Jakob Aano. Jeg ville ønske at jeg kunne bli en i den lange raden av gamle, som bare en tradisjon og ga den i arv til et nytt århundre, og de som da skal leve. En nistekorg på vegen inn i en fremtid, da det blir trång for næring til kropp og sjel, heretter som alltid. Og jeg er veldig opptatt av at mange flere bør få oppdage og lære å sette pris på det de kan smake i Ryfylke-forfatteren sin nistekorg. Men derfor så må denne korga løftes fram på mange vis. Min erfaring som leser er at mange vil ha stor nytte av, man kan kalle det for faglig los, for å manøvrere i et til dels krevende litterær farvann. Og det er ingen tvil om at dere som har bidratt i denne boka har mer enn nok kompetanse til å kunne gi slik los. Samtidig tror jeg vi skal erkjenne at språkform og terminologi i forskningsformidling bare sjelden når særlig langt utover kretsen av spesielt interesserte og vitenskapelig kyndige. Og det er jo det Bendikt her også var inne på. Jeg ønsker meg altså i tillegg til formidling av vitenskapelige funn som er helt nødvendig for å bringe forskningen videre, også formidling som kan nå bredere ut. Og så spør jeg, ja, hva kan en eventuelt gjøre med det? Og så må jeg også spørre, må dette svaret finnes, må en gå til andre enn forskere som kjenner seg presset inn forbi et tellekantsystem som ikke stimulerer til bruk av populærvitenskapelig sjanger og språk, men gir mest poengmessig uttelling til publisering som treffes smalt, og i praksis ofte blir mest formidling forskerkolleger imellom. Viktig problemstilling. Men til tross for dette så har jeg altså erfart lesing av antologien som en spennende læringsreise og inspirasjonsreise. Det er perspektivet som Bendik blant annet har på Hauges veksling mellom sjangerer og hans eksperimentelle skriving. Det har gjort meg mer nysgjerrig. Uten at jeg klarer å få tak på alt. Og så er det jo slik at læringspotensialet er aller størst når vi blir tatt med ut av komfortzonen vår og blir utfordret på det vi må streve og gå litt djupt inn i for å forstå. Også når vi må erkjenne at
Her kommer Mort Vesle Vet til kort, i alle fall inntil videre. Det utfordrer oss, og gir oss kanskje enda større mot til å utforske det grenseløse, ikke bare det avgrensede. Det får oss til å erkjenne at vi fremdeles er mennesker som kjenner stykkevis og forstår stykkevis. Og dette, at vi kjenner stykkevis og forstår stykkevis, var en klar erkjenning hos Alfred Hauge. Derfor krysser han stadig grenser. I artiklen til Mikael Grotes er Hauge sitert mellom annet slik: «Fyrtårnets signaler, gatekryssets signaler, gir vi akt på. Drømmens og visjonens signaler blåser vi i. Og årsaken er enkel. Vi forstår dem ikke lenger. Vi kjører gjennom vårt skjulte Los Angeles med 150 km fart i timen uten å stanse ved et eneste rødt signal.» Som det heter invitasjonen til denne presentasjonen, Hauge står i spenningsfelt mellom tradisjon og fornyelse, det lokale og det universelle, realisme og det eksperimentelle. Han håndterer det som motsetninger som betinger hverandre. Eksistensiell søken og spenning mellom det religiøse og det sekulære tema som går igjen i flere av artiklene. Redaktørene poengterer i forordet at spørsmål om spenningen mellom religiøse overbevisning og konsekvensen av sekularisering, som Hauge behandler i forskjellige former, er blitt en global problemstilling. I lys av religionens tilbakekomst, religion har likevel vist seg å ikke være et tilbakelagt stadium, er det viktig med nye studier av Hauges drøftinger av religiøse spørsmål. Og med det som bakteppe så ville det ha vært uhyre interessant å lytte til hva Alfred Hauge med sin intellektuelle og visjonære kraft ville hatt å si om utfordringene knyttet til religion og sekularitet i dagens verden. Jeg skulle blant annet gjerne hørt han kommentere spenninger mellom radikal islamisme og kristen konservativ begrunnet islamofobi. Spenninger mellom de som ivrer for åndskamp og bruker krigsretorisk terminologi, og de som tror på religionsdialog som veien mot en ny og bedre verden. Og jeg utfordrer gjerne, er det noen som vil driste seg til å tenke høyt om hva dere tror Alfred Hauge ville ha meint og sagt om dette i 2017. Noe av det som oppleves som ekstra fascinerende og samtidig krevende, det er når Hauge tar oss med over grenser til ekstatiske sjelsopplevelser, og til og med tar steget over fra det jordiske og kroppslige til en eller annen form for eksistens før fødselen eller etter døden. Og i flere av artiklene så finner vi spennende tilnærming til dette temaet. Et litt utgangspunkt, det kan den dag i dag minne oss nesten kjenne på kroppen stemninger i klasserommet, da min lærer Knut Aksnes mot slutten av folkeskolen leste Jakob Sandnes dikt Likfunn for oss. Jeg synes fremdeles jeg kan kjenne det sterke kroppslige ubehaget av å høre det, og han var flink å lese. Og kanskje det er derfor jeg ble fascinert av å lese Nora Simonjells sammenligning av Kåleis, Alfred Hauge, Jakob Sanne og Erik Johan Stangelius skriver om døden, om like og om kroppslig forrådnelse. I motsetning og kontrast til Sande og Stangelius er Hauge i diktet sitt epitafium lite opptatt av de kroppslige nedbrytningsprosessene. Hun får tydelig fram hvordan han når døden først er et faktum, har sitt fokus på det som følger etter at kroppen er brutt ned. Livet etter døden, slik han ser det fra sin kristne kontekst og ståstad. De knoklene vi møter hos Hauge er regnskura og klapper uten gør.
Det er sjela og refleksjonene omkring livet etter døden som det lyriske eget hos Hauge dikter kring. Og Kristin Aalen refererer jo også til denne etterdøden-skildringen i diktet Epitafium, der det ekstatiske og metafysiske er satt i fokus. Og du guider oss gjennom flere verk og viser oss skildringer der drømmer, visjoner, ekstatiske opplevelser og hallusinasjoner sprenger grenser mellom tid og rom. Og hypotesen din er både spennende og dristig. Forfatteren bruker personlige erfaringer fra behandling med LSD til å skape litterære scener der personer får kontakt med metafysisk vær og opplever angstskapende innsikter, men også en velsignende erkjennelse. Og så tenker jeg å grunne på og utfordre gjerne til kommentar til spørsmålet. Er det da slik å forstå at du mener at Hauge ikke kunne ha skapt slike scener uten nødvendigvis å ha gjort disse personlige ruserfaringene? Var det et must for å kunne bli så visjonær? Helt til slutt så går jeg tilbake til Magne Drangheim sin artikkel. Kleng Persson i virkelig fiktive landskap. Med bakgrunn i fortellingene om vandringsmannen som alltid var underveis, slik med alle er, som skyr i drift eller skip under seil, skriver du om det å reise i landskap og å reise i litteraturen, og hvordan dette lenker sammen vårt virkelige liv og fiksjonen. Og det kan være et passende utgangspunkt for min siste refleksjon. Mot slutten av Perlemorstrand står forfatteren og betrakter landskapet på sin barndomsøy fra stoveglaset på Sjoabu. Han har fått beskjed fra si Kirsten at nå bør du komme hjem og feire 8-50-årsdagen din, hjemme på Vaulen. Det at jeg som ryfylking kjenner dette landskapet helt ifra Finnøy og helt inn til Sauda, det øylandskapet som man nå skal reise fra for å reise hjem til Vaulen, det bygger bru mellom landskapet og fiksjon. Jeg har bygd opp et landskap av perlemorstrender. Landskapet finnes ikke lenger. Perlemorstrender fjerne som den fjerne barndom før syndefallet kom inn i vårt liv, og vi stupte bror vår ut gjennom vindauga. Jeg trenger en time til å gjøre meg klar, så låser jeg og går. Vi er ferdige med vår jobb i denne omgang, medarbeider. Men vi er ikke ferdige med vårt liv. Så lenge klokkene går og hjertet slår, så lenge tida ikke har stanset for oss, så lenge skal vår ånd og våre hender være i arbeid. Måtte vi lære å frykte Gud, elske vår neste, være ødmyke under livsens tilskikkinger. Alt vondt, alt godt som hender, det kunne ha hendt deg, du min medarbeider. Det kunne ha hendt meg. Jeg ser på himmel og hav og skyer på alle holmer som ligger slik det skal ligge. Det blir en perlemormorgon dette òg, midt i oktober. Perlemorstrendene lyser. Teppet går ned. Og jeg tenker det finnes mange grunner for at ånd og hender fremdeles bør være i arbeid for å gjøre en visjonær forfatterstemme aktuell, også videre fremover i det århundre han ikke fikk oppleve, men som han formulerte en visjonær bønn for. Denne antologien er med på et slikt arbeid. Teppet er ikke gått ned. Jeg vet ikke om det er kjent for alle at strofer fra Hauges diktbønn for år 2000 i sin tid ble brukt til å inspirere
23.000 norske elever til å delta i tusenårsprosjektet og formulere drømmer, håp og bekymringer som de hadde. For alle disse bidragene plukket juryen ut 19 ord som ble skrevet inn på en plakett som er avduket i den nye middelalderparken i Oslo 15. mai 2000. Og inspirasjonen var en bøn for år 2000. Ordet er kjærlighet, vennskap, fred, solidaritet, omtanke, frihet, glede, tro, håp, godhet, forhåpninger, forventninger, tanker, harmoni, fremtiden, rettferdighet, bønn, hensyn og troskap. Slike spor etter Alfred Hauge er til mitt syn grunn god nok til å fortsette arbeid med nylesinger og reaktualisering av hans litterære verk, både på forskningsnivå og for folk flest. Og sluttutfordringen min kan kanskje da være: hvem kan og bør ta den ballen? Kan det for eksempel være en idé at de fagmiljøer som tok initiativ til forskerseminaret i 2015, og som står bak denne antologien, følger opp og lager et utsteinsseminar i Alfred Hauges ånd som en mer eller mindre fast tradisjon, med ikke all for mange års mellomrom? Den utfordringen kan gjerne henge i lufta. Og dermed står det bare igjen for meg å takke for oppdraget og takke for oppmerksomheten. Tusen takk. Det var veldig, veldig hyggelig og veldig grundig, og jeg må si det var virkelig Alfred Hauges ånd, ettersom det som jeg har opplevd som en av de styrkene med hans forfatterskap, er jo at han ikke stivner. At han gir seg ut på nye ting, og jeg synes din innstilling er glimrende, at du sier jeg går utenfor komfortzonen. Jeg får ikke med alt, men noen av ideene der var givende. Noen forble uklare eller uforståelige, men at du er åpen for det, og den åpenheten tror jeg er veldig viktig i begge retninger. Selvfølgelig må også universitetene være åpne til å ta opp impulser fra omverden, men jeg synes egentlig at vi ikke er så dårlige på det, så når vi ser at vi forsker om blogging, Facebook, Paradise Hotel og Alfred Hauge. Tusen takk. Så har jeg i farten glemt, men du har jo gjort det. Vi har tre av medforfatterne også her. Det er Kristin Aalen som har skrevet om LSD-erfaringer i verket til Alfred Hauge. Det er Magne Drangeit, som er ansvarlig, ikke bare for en god artikkel, men også for det fine omslaget, ettersom han har på sine ikke-fiktive reiser tatt et bilde av Finnborg, som heter den holmen utenfor Kjernøy, eller er det, ja, som var et viktig sted for Alfred Hauge, som går igjen i mange av hans tekster, og han kalte for eksempel det første huset som han kjøpte på Østlandet, kalte han for Finnborg. Det var et sånt sted der han følte seg hjemme, der rotløsheten, som var et problem for han, der den overga seg. Så han har tatt det bildet, og det ble litt bearbeidet til den der fine, til det fine omslaget. Og så er det Nora Simonhjell, som har skrevet om Jakob Sande, og jeg må jo si,
virkelig si å få opplest likfunn av Jakob Sande i slutten av folkeskolen. Jeg forstår at det har satt spor. Jeg vet ikke, har dere lyst å kommentere? Kom frem da. Ja, siden jeg fikk et spørsmål, så hadde det jo vært morsomt å prøve seg på et ørlite svar. Du spurte om jeg tror at Alfred Hauge ikke kunne vært så visionær uten at han var blitt behandlet med LSD. Det tror jeg ikke. Han var en visionær forfatter også tidligere i forfatterskapet. Første gang det viser seg dette med spor av LSD, det er i det tredje bind av Klenk Persson-trilogien i 1965. Man kunne kanskje si det sånn, han har denne evnen til å tenke og skrive visionært, men det han opplevde på Modum Bad Nervesanatorium, det har forsterket noen av disse veldig kontrastfylte opplevelsene og blitt til skrivemåter. Det nye jeg har merkelig nok klart å finne fram til, det er stikkordet sjamanisme. Det er jo ikke til å tro at man kunne forbinde Alfred Hauge med sjamanisme, men det går an fordi han leste en bok som kom ut i 1956 av Nils Christian Gelmyden som het Rus, ekstase og virkelighet. Hvis dere vil høre mer om dette, så holder jeg foredrag om dette på Bryne bibliotek 3. mai, så da får dere høre det. Magne, ønsker du og Nora, har dere noen kommentarer? Ja, så kan vi åpne for spørsmål etterpå. Kanskje kommentar? Egentlig det en litt sånn oppfølger til innledningen og til det du sier om akademia og åpenhet, eller å være lukket i forhold til omverden, så synes jeg selve dette prosjektet har vært fint og på en måte via ut og vært åpent, synes jeg egentlig, på tross av det som ble sagt om Irene Engelstad her, så jeg prøvde meg på en Hauge-bok, jeg tror jeg var 16 år, jeg tror det var en av de tidlige. Det gikk ikke så bra. I hvert fall så ble den ikke lest ut, det husker jeg. Da ble jeg nok impregnert litt for Hauge for nok så lang tid. Og når dette prosjektet her var på beddingen, så tenkte jeg, ja, kan jeg bidra her med noe? Det var ikke så selvsagt. Men rammene rundt boken der har vært på en måte solide, erfarne Hauge-forskere, så har på en måte garantert nesten for prosjektet har gjort mulig for med Louise innenfor feltet til å kunne smyke seg inn og kanskje gjøre en liten bitteliten sak, så kan være inspirerende, tenker jeg. Og det hadde jeg også en følelse for på dette seminaret vi hadde på Utstein. Der var det også et publikum som var veldig godt oppleste på Alfred Hauge, de aller fleste. Og det var litt sånn med angst og beven. Jeg selv skulle ta ordet da, i den forsamlingen, men det fungerte veldig bra. Og det var en stor generositet i forhold til at det kanskje han som står og snakker der er den minst kompetent på Hauge sitt forfatterskap. Så det fungerte veldig bra da. Ellers til min egen artikkel så vektlegger jeg jo den da at det er nære forbindelser mellom litteraturen og verden, og at kanskje litteraturen også er med å skape verden. Og igjen en honnør til biblioteket her, en av de teoretikerne jeg har bygget på har som et prosjekt å på en måte lage nærere forbindelser mellom verden og biblioteket. Da. Så dette er jo et godt bidrag i så måte. Ja. Takk for fine ord. Og jeg må bare si at det er overhodet ingen Alfred Hauge kjenner i hele tatt. Jeg har lest en diktsamling og vært veldig fascinert over det diktet Epitafum.
som jo et gravskrift. Og det som var så viktig for meg på en måte å finne ut av, for det var at det her, altså hva slags forestillinger om den døde var det som kom fram, og hva kan den døde gjøre? Som da det lange, lange diktet, for det snakk om et dikt med 19 strofer, var det vel? Og jeg ble veldig fascinert av det, og det ble, da ble det også helt nødvendig å sammenligne det med, med Jakob Sandes mer kroppslige og fysiske, jordiske, forrottende likdikt. Så det rett og slett en sånn punktstudie i ulike forestillinger rundt like og hva like kan si eller ikke si ut fra en da metafysisk eller rent kroppslig og markelig i bokstavlig forstand og dobbelt forstand posisjon. Jeg kan jo følge opp det litt grann. Ettersom jeg helt sikker, Svein, at du har lest mye mer Hauge enn jeg har gjort, tross for at jeg nå står som redaktør for en Hauge-antologi. Og det er jo ikke noen hemmelighet. Alfred Hauge er utenfor Norge ikke et stort navn. Så før jeg kom til Norge har jeg ikke hatt en relasjon til Alfred Hauge i det hele tatt. Og når jeg kom, så fikk jeg jo etter hvert egentlig bare høre fordommene. En religiøs forfatter. Og da jeg, dere vet, når sånne prosjekter fordeles, skal man alltid se under bordet for å vise at jeg vil ikke ha det. Men av og til er jeg jo litt sånn dum og ikke gjør det. Så jeg tok ballen. Og så må jeg si, det var en mye hyggeligere bekjennskap enn jeg hadde trodd fra første stund. Ettersom det er mye sterkere, et mye mer sammensatt og mye mer spennende forfatterskap enn ryktene tilsier. Og jeg må også si, og det er jo litt pessimistisk, og det gjelder fremtiden, om Alfred Hauge, om vi får et seminar som går hvert annet år, eller om det blir en jubileringsfeiring om 50 år, hvem vet, men nå ikke ens Gyllendal ville være med på feiringen, tross for at Jan Kjærstad slo på store trommer. Det viser bare at, at offentligheten har avskrevet forfatterskap litt. Og det ikke med rette. Altså, selvfølgelig, det finnes, jeg synes Alfred Hauges tekster er av og til ganske ujevn også, det må man også si. Det finnes glimrende passasjer, og det finnes svakere passasjer. Men herlighet, hvilken forfatterskap har bare glimrende passasjer? Men jeg er litt spent på om det blir en Alfred Hauge-revival, og jeg må tilstå at jeg er litt skeptisk. Men det har ikke så mye med selve teksten og forfatterskapet å gjøre, men med kontekstene. Altså, vi forsøkte å plassere denne boken hos Gyllendal akademisk, og de sa blankt nei, tross for at de ikke måtte ut med en eneste krone. Så det er, men vi får se. Kanskje kommer en boost nå. Men er det spørsmål til Svein, til meg eller til de andre med